Det var et par ting som ble hengende litt etter forrige innlegg. Så jeg skal starte med å gi ordet til Anne Myhrvold aller først. Vær så god. Ja, jeg tenkte bare å få understreket at slike saker har jeg full forståelse for at er vanskelige og komplekse. Og at det også er et gap mellom hva vi gjør og det som og vi har mulighet til å gjøre og det som er forventninger fra enkelte varslere. Det er en vanskelig sak. Det er altså sånn at vi kan ikke gå ut over vår rolle og vårt, våre hjemler, nemlig å gå inn i konfliktsaker og gå inn og løse eller dømme om riktig eller galt i de sakene. Men at det en frustrasjon rundt det, det skjønner jeg. Det vi gjør, og som jeg nevnte i min innledning, er at vi følger opp de henvendelsene vi får. Vi gjør tilsyn både i forkant av saker, nemlig proaktivt, men også når vi får henvendelser, så gjør vi tilsyn knyttet til de forholdene. Jeg er samtidig klar på at det å bli bedre på å fortelle hva er det vi gjør og hvordan er det vi følger opp dette, det har jeg sagt tidligere at det må vi gjøre noe med, og det har vi begynt på, og dagen i dag er også et ledd i det å sette varsling høyt på agendaen, få diskutert det, få fram dilemmaene og få fram de ulikes roller. Så jeg hadde bare lyst til å begynne med det før Bjørn Thomas går nærmere inn på hvordan er det vi jobber med oppfølging av disse sakene. Ja, skal vi se, jeg må ha litt hjelp her til å få fram bildet på skjermen. Det var så mange knapper her, selv om jeg er ingeniør. Ja. Jeg skal snakke litt om myndighetens rolle og erfaring med varslingssaker fra Petil sin side. Vi har tre hovedoppgaver knyttet til varslingsbestemmelsene. Og det er veldig likt det dere har hørt fra Arbeidstilsynet, så jeg skal fatte meg litt i korthet. Føre tilsyn med at kravene i arbeidsmiljøloven om varslingsrutiner blir etterlevd. Og så er det jo da ikke minst dette med å veilede arbeidstakere og arbeidsgivere om arbeidsmiljølovens varslingsregler. Og det siste, håndtere henvendelser, altså det vi kaller bekymringsmeldinger, om forhold som er i strid med arbeidsmiljø- og sikkerhetslovgivningen. Det som også Trond var inne på, vi har ikke påleggsmyndighet vedrørende dette med rett til å varsle om kritikkverdige forhold, og vi heller ikke påleggsmyndighet med forbud mot gjengjeldelse overfor varsler, altså paragraf 2-5. Men vi har en veiledningsplikt i den sammenhengen. Og dette er som kjent forhold som håndteres privatrettslig. Erfaring fra tilsyn på varslingsrutiner for noen år siden sammen med Arbeidstilsynet viste at de aller fleste selskapene den gangen i petroleumsnæringen hadde lagt forhold til rette for varsling ved dokumenterte rutiner og varslingskanaler. Rutinen og retningslinjer var kjent blant de ansattes representanter. Rutinen og retningslinjer var i varierende grad gjort kjent blant de ansatte. Og en del selskap hadde hatt mangelfull involvering av de ansattes representanter i arbeidet med tilrettelegging for varsling. Og flere virksomheter gikk gjennom rutinen og retningslinjene jevnlig. Virksomheter oppga å ha gode tiltak for å legge forholdene til rette for varsling. I noen selskap, også når det gjelder varsling på tvers av selskapsgrenser. I år har Anne blant annet vært innom, løftet fram spissingen om det med partssamarbeid som en del av hovedtema, trenden skal snus. Dette blant annet grunnet en større dominans av tema medvirkning i en rekke av bekymringsmeldingene og dialoger med parten i forarbeidet til hovedtema. Skal ikke skremme dere helt med tall, men årlig så mottar vi ca. 7000 saker som vi behandler. Det er alt fra søknader, samtykkesøknader, PUD-behandlinger, det er svar på tilsyn eller granskninger, det er spørsmål fra departementet, spørsmål eller høringer fra andre etater osv. Og blant de 7000 så har vi en særskilt oppfølging av spørsmål om lovfortolkninger, generelle spørsmål fra publikum, studenter, deriblant en rekke faglige avklaringsspørsmål og ikke minst da bekymringsmeldinger. I tillegg til disse hendelsene er selskapene pålagt å innrapportere hendelser, og siste kolonne viser omfanget de senere år. I snitt ca. 600 hendelser innrapportert hvert år.
For bekymringsmeldinger så ser vi at det har vært en økning de siste to årene sammenlignet med 2013 og 2014. Og for oss så er det klart det ikke så mange bekymringsmeldinger som det Arbeidstilsynet behandler. Men for oss så ser vi jo at det har vært en økning, og det ser vi med bekymring på. Hvis vi ser i innholdet i de enkle bekymringsmeldingene, så kan vi kategorisere de som følger. Altså for TEPA beredskap så er det forhold rundt for eksempel mangelfull sikkerhetsopplæring eller manglende prosedyrer. På fysisk arbeidsmiljø så er det typisk kjemisk eksponering, støy og ventilasjonsforhold. På teknisk sikkerhet er det saker som for eksempel mangler vedlikehold, teknisk integritet på installasjonen eller innretningen og mangler barrierer. For organisatorisk og psykosocialt arbeidsmiljø er det saker som mangler avtaler om arbeidstidsordninger, arbeidskontrakter, språk og kultur, rus og trakassering, bemanning og underbemanning, mangler arbeidstakermedvirkning og mangler vernetjeneste, mangelfull opplæring og kompetanse og underrapportering og skjuling av fakta. Og sammenligner man perioden 2015 til april 2017 med perioden 2011 til 2014, så synes det å være en trend i retning at omfanget har økt på manglende samsvar mellom oppgaver og ressurser, svak manglende arbeidstakermedvirkning, press på arbeidstidsordninger, manglende rapporteringskultur og utfordringer innen opplæring og kompetanse. Denne type bekymringsmeldinger utgjør vel 80% av bekymringsmeldingene innenfor psykosocialt og organisatorisk arbeidsmiljø. Et felles trekk for de fleste av bekymringsmeldingene vi snakker om her, er at disse er knyttet til, slik vi forstår det, omstilling og effektiviseringsprosesser som flere har vært innom. Som nevnt har omfanget og kompleksiteten i en rekke av disse sakene bidratt til at partssamarbeid er en av spissingene under hovedtemaet «Trenden skal snus». Så skal jeg komme litt inn på hvordan vi behandler bekymringsmeldinger. Arbeidstaker, kanskje nevnt, varsler Petroleumstilsynet om forhold de mener er i strid med arbeidsmiljøloven og sikkerhetsregelverket. Og vi har plikt til å holde varslers identitet hemmelig, også overfor arbeidsgiver. Flertallet av bekymringsmeldinger som kommer inn fra arbeidstakerne, altså enkeltindividene. Nummer to på listen er fagforeningene, og nummer tre er vernetjenesten. Vi får henvendelse i brev, i e-post, telefon eller i muntlig i forbindelse med for eksempel en tilsynsaktivitet. Alle meldinger registreres i journalpostsystemet og anonymiseres. Dette gjelder med mindre varslet selv ikke ser behov for å være anonym. Og typisk her er bekymringsmeldinger fra vernetjeneste eller fagforeninger. Dersom de kritikkverdige forholdene ikke faller inn under Petils myndighetsområde, henviser vi varsler til aktuell myndighet, og vi får også en rekke spørsmål om meldinger av mer privatrettslig art, såsom for eksempel lønnsforhold. Dette blir da forklart som en del av veiledningen til melder at det må man ta andre steder. Neste skritt er å sjekke fakta i saken. Har virksomheten rutine for varsling av kritikkverdige forhold internt? Er saken tatt opp i virksomheten på laveste nivå? Mener varsler at det foreligger regelverksbrudd? Og så har vi igjen da den veiledningsplikten om å informere varsler om rettigheter og plikter, ref. Paragraf 2-4 og 2-5 og 3-6. Oppfølging av bekymringsmelding håndteres i de enkelte tilsynslag. Som andre ord, hvis det kommer en melding om forhold hos Statoil, så er det det tilsynslaget som følger opp Statoil som behandler saken. Avhengig av alvorlighetsgraden i meldingen, iverksettes det ulike tiltak. Altså vi kan innhente informasjon hos selskapet, innhente informasjon hos vernetjenesten, vurdere behov for møte eller kalle inn til møte med selskapet, i noen sammenhenger kalle inn partene, altså både vernetjeneste og ledelse. Ved mer alvorlige meldinger ender vi opp med at vi varsler og gjennomfører tilsyn om tema, eller baker inn tema i allerede varslede tilsyn. Og for alle tiltak er det viktig å skjerme varsler dersom varsler er anonym,
Med andre ord, enkelte tema blir gjerne bakt inn I andre tilsyn, så at det ikke kommer klart fram hvorfor har vi nå valgt et tilsyn på akkurat det området. For bekymringsmeldinger ansett som mindre alvorlige tas disse til etterretning eller tas inn I fremtidige tilsynsaktiviteter. Normalt vil vi gi varsler en tilbakemelding om hvordan vi velger å behandle saken. Vi har ikke en plikt til å gjøre det, men det god folkeskikk, mener vi. I 2016 så hadde vi en omfattende intern gjennomgang av vår behandling av bekymringsmeldinger de senere år, der vi blant annet så behov for noen forbedringer. Blant annet så gjaldt det registrering av muntlige henvendelser, samt bedre avklare strategien for hvordan den enkelte sak skal håndteres. Av den grunn så innførte vi høsten 2016 fast gjennomgang av bekymringsmeldinger på lik linje som vi gjør med hendelsesoppfølging I det ukentlige tilsynsledermøtet, og rett og slett diskutere hva slags strategi for oppfølging skal vi ha I plenum I tilsynsledelsen. I tillegg har vi nylig oppdatert intern veileder for behandling av bekymringsmeldinger samt iverksatt oppfriskningskurs for alle saksbehandlere I fagområdene. Tidligere og nåværende veileder basert på samme veileder som Arbeidstilsynet bruker. Så vi har godt samarbeid med Arbeidstilsynet. Videre arbeid. Det jo nevnt om ny forslag til ny lovregulering. Slik vi har forstått det, så trer den I kraft 1. juli, men kanskje med noe usikkerhet om hva innholdet blir. I den forbindelse så planlegger vi tilsyn på varsling etter at forskriftsendringene vedtatt. Vi deltar I oppfølgingsprosjektet som ledes av Arbeidstilsynet om varsling. Vi var med I forprosjektet. Og I tillegg så vurderer vi å bedre informasjonen om varsling på ptil.no. Legge forholdene bedre til rette for varslere å ta kontakt med oss. Litt à la modellen Arbeidstilsynet har på sine sider. Men det vi ikke helt I mål med enda. Avslutningsvis, det å ha gode rutiner for varsling og ytring internt I et selskap, og gi alle anledning til å benytte de rutinene, mener vi henger godt sammen med det å ha en god HMS-kultur. Vi ser det forskjeller på dette I selskapene vi følger opp. Noen bra og har sett verdien av å lytte til ansatte, sikre gode rutiner for å ta opp kritikkverdige forhold internt, de har stor takhøyde og åpenhet. Disse selskapene har sett at ledelse og ansatte sitter I samme båt. I oppgangstider og I nedgangstider. Og at samarbeid mellom partene gir økte verdier både innen sikkerhet og økonomi. Vi ser samtidig noen selskap som har litt tungt for det, for å bruke et folkelig uttrykk, og har en vei å gå. Og disse selskap som sannsynligvis får besøk I tiden som kommer. Takk.